Kompolter hefur verið spaltur í fyrjun svojan sust í 1920 og í 1931 var fyrsta handbóltsfélag í næstun stóna. Særliga kvinnur spaldi handbólt fyrst í árene og spalt var utandóra. Þetta brættust svo lujandi ta fyrst í hallnar komi í Klaksvík og í Havn fyrir holtrúsjárun svojan. Det var en explosion som hände då vi fick två hallar på 2 år, en i Klaksvík sist i 1930 och en i Havn i 1970. Det gjorde det att handbolten vaks kolossalt. Handbolten var den första förska utrotagrejnen som var allt som var vidkänt. Det hände i 1970 då följare fick röntarlimaskap och i allt som var handbolssamgångarna i HF. Han hei middelen anna vissar til helt stóra at vi nu kunde taka lut i Europacup. Naga som vi hadde drømt om i flere år, men ikkje hadde haft mögulega fyrr. Den endalige limaskapen i IHF finke fyrjar i 1974, og føreska mannslandslige vera fyrsta sinne vi i CHM-kapping i Portugal 2 år setne. Spenningrinne fyrjon vær stårer medan kappingen vær. Alltså CHM-kappingarna var något helt särskilt. Ta här i IAF bytt kappingarna om höstmeisterheten upp i Bölkar, A-Bölkgrund, det var det bästa, och så B och så C, och här var det vi. Och så slog det ordentliga sig i mina hödde. Ta i utrotallajare till Åkon, Fink och kappingarna till färger. Det är 3 kappingarna i Hälsoslän i 1904. Det var det helt stora. Det var alltså toppen av kransarkärken där jag allt kunde komma till färger. Stort efter CAM-kappingarna var handbollssamband färger stånda. Detta hände den 19 april 1904. Rattelig fer kom av hallarbyggingarna kring landet i 80 åren och nu är det 20 handbollsvöttlar i färjan. I handbollssambanden är 13 limafällor och i timelimafällor är 6200 ökande limer. Handbollsen är så en av de största utrotagrejnen i färjan och det är vi som det är nu och vi kommer till att se också att de blev ännu större än de är där. Og i färjan spelar 5% av följtjen om handboll och det är lotfallsliga till mesta i heimen. Handbollssambandet hever som mål at handbollter skal spilles som nekvastene kring landet som kjørlet, og at alle fele skulle heve diktergåa vendinger. Uidrottastjåren til handbollssambandet noen rådgjøver feleen om hvordan de kunne ledge så et uidrottelige virksomhet til rettes. I dag tar jeg til Eje for å træne deres U14-pigehold, og det er en del av det koncept som vi mener er riktig viktig, fordi at her kommer vi som HSF ut til klubberne i stedet for det alltid er klubberne som kommer inn til HSF. Jeg heter Mark, og jeg har fått lov å trene der i dag, så jeg er så heldig. Og noen av jer kjenner jeg, men jeg kan ikke huske alle jeres navn, så det må I bære over med. HSF legger stålan dent då at menna vendingarna er til dem en yngre, tog områdende er at spillere får grunnleggende håndbollsførelegger tullige. Når vi kommer ut til klubberne, så vil vi prøve å skabe et bedre håndbollmiljø og et bedre fellesskap ut i klubberne ved at hæve kvaliteten av håndbollstreningen. Fordi vi tror på at hvis kvaliteten av håndbollstreningen blir øget, så er det også en større interesse for spillerne i å komme til trening, og det gør også det at fellesskapet blir forstærket. Vi løber 1 minut igen, og så der en lille pause. Hvorfor der kun én bold, Pia? Fremst i håndboldsfælløvene har været lige i ødlund aldersbølgum. I timen fælløvene kan en spillere få et håndboldsløv fra battene helt til voksne man er. Men det er ikke muligt alle steder. Ved at komme ud til de lidt mindre klubber, der skaber vi en mulighed og tror på, at vi kan skabe en mulighed, at de også kan få et seniorhold, for det er det, der mangler i flere klubber i dag. Og ved at skabe et seniorhold, så får vi også skabt en større fællesskab og et klubmiljø og et håndboldmiljø, som er sundt. Pause. Okay, det er fint. Vi er 2 minutter. Fleste spillerne i Førjun er jo i løtene og i høvestier kommunene,
og så i Klaksvík, Vestmanna, Vaje, Sandavaje, Runavík og á Eie og á Strandum. Vi har bara samband någon halta vid att det området är att vi färre klara männa till stöjande som vi i det långt och spela handboll. Så läs är vi halta till vi lojka och att göra spetsi här samståndet så då är vi då sådär att vi svitt skulle i stora mål männa som handboll tjau. Så är det området är vi kanske eisen få andra stöd i färgen vi. En tøyende totter i arbeidet til håndballsambandet er at flytet før skal håndballt fremme er at savne unge spillere til servenninger. Spillere ur Øtlandlandet vil at hun javnen savner til venninger at mennene hukkbor, arbeidshjemme og utne. Leggermenningen er skipet til før skal leste noen som håndballsambandet gjør året til disse mennene håndballspillere i førjen av mye hos han hatt. Först i lasteren bygger det tekniska, det taktiska, kroppsliga, sociala och mentala parten av handbollsspelen. Handbollssambandet vill att spelare av landslinjen skulle vara tjåter och flyta sig väl berg och i värje och alloppe. Värjespelare ska vara allopskänt och allopsspel i agengande och mål i reisande att landslinjerna skulle kunna spela vid nekvare fyr, ta törver eller åtur. Det är viktigt att de A-landsspelare vi skapar på Färöarna genom deras ungdomsår på Färöarna har lärt att bevega sig på stora områder och det gör man genom bevegelighetsträning och benarbete. Største venner hever i tro og arver knytter et håndballsamband noen. Han knytter begge et landslinjen og leikere menneskene, og gjør reisende fele noen rå om største venning. Nægler av fremste venner noen i førjon gjeste venner i samband med leikere menneskene, og feleøyene gjør selv av hver spillere de sendte til savningene. Vi tar en skip av vennere utbygging som vi har arbeidet ved en tøy. Enda mål ved tøy selvvandet til at vi våner at vi på sikt kunne ha noen ekvar utbygninger vennere i førjen til at de kunne nøkta tørven til åker og ykker omkring Gatland. Håndbollssambandet har så igjen 2014 lagt stora dentro at menna landslivsarbeidet. I det har vi landslig i Ödlund ungdomsdeltun fra U16 til U21, omframt allanslig, tjabæg i kvinnen og månden. Og vi kunne se at urslitene til 17 årene er til tøyer vi er helt fremme i år. I 2016 var de U21-drengene vi i HM-endaspillet i Algeria og gå i hemsens beste London herre mot støvet. I 2019 vunni U16-drengjener European Open Cupping i Göteborg. Följer baste Vestjåne Svörje i finalene. Allans lige Jamonnon hever i undan Cupping spalt jant imot i Montenegro og tapt teperst imot i Ukraina. Eisne ståda seg vel annan disten imot i danske heimsmeisterne. Allandslige kvinnon vann i 2016 forkapping i Grikalandet til EM-undankappingene vid Sikron av Finland og Grikalandet. Sikraner hadde visser at kvinnerne slåp i å spille undankapping i måte størstjåen som Sverige og Rumænien. Målet til åkken ved landslivsarbeid noen bæge av kvinner og mannssøyene at vi skulle være vi her som det er ordentlig stått litt, og til å si at vi tar en enda spøl noen som og bæge til HM og EM. Det er mest så eisen til at vi skulle være mittelfuret til det beste i London og hjemme noen. Det kan tidsast det ikke er veldig fjerst, men vi talte at så løs som håndbollstrunde førjon har utviklet seg de seneste årene, og så som vi har vært klare og kompletter kappingene vi har lov til å gjøre, så er dette alls ikke også. Skal føreskur håndbollter mennast av Mivusen hatt er nøyot at han utrottelige, omsidingerlige og fødgerlige parsteren virker vel sammen. Og i omsidingene til håndballsambanden jo i det tro i fulltida størv, en elskrivare, en utrottastjåre og en samskipare. Bygdnæren i HSF er således at øvsta valgte ligger i elfunden nå, her som starvsnøyden sover valgt. Starvsnøyden sitter som jeg har omtrenevnt, vi tar til dømes
en menningar urvalsnævnd, vi tar en kappingarnævnd og en sponsornævnd. Her som så omsidningen knytt av hessen ymsenævnd, som så fører til utiverk som hessen nævndna så ser det ut kort. Trudja ferrer om året det Lima-fellevinne eisne av Lima-fonten. Og her som fonten områder deg etne og kappingar leist og regelgjører. Fotfer av FM-kapping noen kvart år i Øtlund Aldersbalkon, og en årlig storhending steipa-finalevikeskiftet i februar. Finalevikeskiftet gåer søgneskludget til håndbolten. Virksomhet til håndbollsambanden månad i økt farn i årene, og i 2014 jaun via i Fudjar-Atlanen vi 1,4 miljoner. Nu Jan Vieron vi 6,5 miljoner. Det är så att jag för att kunna räka ett visum som tar till handbollshandbanden och så kräver det fortsättning. Anket då har det varit öliga strävet att kunna få ända när det hänger samman och det är inte givast då att det är mitt namn att tacka några öliga tryckvån stolen som vi har haft lycka från början. Jag vet inte det stannet här som vi är i det. Sponsorpengar og egen inntøkker standa fyrir meira enn helmingsnum av inntøknum. Hinar inntøknar vettingapengar og almennir stuel. Vantast kan ikkje at virksomhet minkar i nastun, tog atlanen av menna håndbolten oppadir meira. Kome heldur ikkje av mål i samband vi karmanar til altsjóa dyster. Altsjóa godkjent høll vantar i fyrjun, og håndbolsambandet virkar fyrir at hon verir verileikje så kjøtt som gjørlitt.